Christiane Grøtvedt, velkommen til dette lille intervjuet. Vi skal snakke litt om ERP-konferansen i juni måned 2018. Og det er veldig spennende at dere vil delta på den. Hvorfor ønsker dere å delta på den konferansen i år? Jo, vi ser jo det som en kjempebra samling i løpet av året. Årets høydepunkt på mange måter. Man jobber jo gjennom året med prosjekter, og man sitter kanskje litt i sin egen verden. Og det å få løftet blikket og se alt som foregår der ute. Samtidig som man også får mulighet til å møte potensielle kunder som man kunne kjøre prosjekt med, hvis det er at man finner en match. Spennende. Dere er jo en Microsoft-partner, ikke den største i Norge ennå. Men si meg en ting, hva er det som allikevel differensierer dere i forhold til de andre store kanonene som leverer på det samme markedet som dere? Ja, vi har jo faktisk femårsjubileum i år, og hele tiden så har vår strategi vært å levere via en agil tilnærmingsmåte. I hvert fall så agil som man kan gjøre en ERP-implementering. Så det vil jo oppfordre til veldig sterkt samarbeid med kunden. Og hvis jo det at kunden har gjerne dobbelt så mye innsats som oss, og i hvert fall like mye innsats som oss. Og det er en kjempestor suksessfaktor. Men du nevner dette med agile metoder, og det synes jeg høres interessant ut. Ja. Hva er fordelen med en slik metode sett opp mot de mer tradisjonelle metodene som mange andre bruker? Jo, det er vel ganske kjent at kommunikasjon er jo en utfordring, og også utenom ERP-verden. Så det med å ha en agil metode gjør at man kontinuerlig kan avstemme samtidig som man bygger løsningen. Sånn at man i forhold til en tradisjonell implementeringsmetode har en langtekkelig designfase hvor man må gjøre en avstemming på det på et tidspunkt. At man heller har en løpende dialog gjennom prosjektet. Og gjerne så er ikke situasjonen i den bedriften man implementerer hos den samme etter hvert som man er gjennom prosjektet. Og det som vi ser er jo at etter hvert blir jo kunden også mer lært opp i løsningen, og kommer også med egne forslag på hvordan de selv kan jobbe smart. Du er inne på dette veldig spennende tema, forholdet mellom leverandør og kunde i denne type prosjekter. Og jeg har jo ofte brukt dette begrepet partnerskap. Er det slik at en smidig modell i større grad bygger opp under et partnerskap? Jeg kan vel ikke si at det er en fasit på det, men vi merker jo en veldig mye større entusiasme i prosjektet og i prosjektgruppen. Så det er jo, jeg vil i hvert fall si at det er jo ikke noe negativt. Nei. Og at man på den også, måten også bygger tettere relasjoner. Det er det mye av det går på. Det er ikke bare en system, men det er jo prosesser. Det er mennesker som skal jobbe med løsningen. Og at man da blir godt kjent, og også kan se på hvilke strategiske alternativer man har fremadrettet. Det er jo viktig, Christiane, at man velger seg de rette kundene. Ja. Og jeg kunne tenke meg å spørre deg hva som er den ideelle kunden sett fra Scale sitt synspunkt? Ja, nå har jeg vært litt inne på det, og det er jo den kunden hvor man har et veldig sterkt forankring i at man skal gjennomføre et prosjekt, og at man gjerne også er litt åpen for innspill og rett og slett sparring fra leverandøren sin side. Det er jo kjent at man er vant til å være på en måte kjent med det man har, og så er man kanskje litt usikker på det som kommer. Og der også tenker jeg, jo mer man jobber sammen, og gjerne ha en lang analyse, hvor man rett og slett blir kjent. Så jeg vet ikke om det svarte på spørsmålet. Jo da, det sier en hel del, synes jeg. Dere bygger jo hele virksomheten til Scales på leveranse av Microsoft Dynamics 365, som det heter nå. Ja. Det er jo en skybasert leveransemodell. Microsoft har jo hatt et løsningskonsept i en formidabel utvikling. Hvordan føler du at markedet har reagert på dette nye initiativet om å gå til skyen?
kjempemye interesse, vanvittig interesse, og så er det mange som er litt avventende. Man har jo kanskje gjennomført noen prosjekter som kanskje ikke har vært litt med tidlig produkt da. Og kanskje har opplevd litt støy rundt det. Så det er en del som gjerne avventer til man har gjort noen implementeringer. Og nå når vi har gjennomført en del implementeringer, så merker man på at det er også mer interesse for å gå i gang med prosjekter. Hvis vi ser på markedet for ERP-systemer i tiden som kommer, 2018-2019, hvordan vurderer Scales at dette markedet utvikler seg? Jeg tror det kommer til å bli enormt. Det er veldig mye fokus på digitalisering, og det er veldig mange som jobber med det her fine, fancy front-end-delen, og så opplever man kanskje at man går litt tilbake og innser at bunnsvillen er kanskje ikke helt optimalt for å få alle det liksom front-enden til å være så innovativ og fleksibel da, som man gjerne vil kunne ha. Det er jo et tøft marked generelt, og man må være innovativ. Det kommer mye nye selskaper som utfordrer de store etablerte. Avslutningsvis, Christiane, hva er Scales sine ambisjoner for de nærmeste årene? Hva kan vi si? Det er jo fortsette å levere gode prosjekter, og egentlig jobber med Dynamics 365. Nå har vi også nye eiere i NNIT, så vi er jo litt på sånn tidlig stadie å utforske litt mulige synergier der. Så det håper vi at vi kan få gode resultater ut av. Så du gleder deg til årene som kommer? Definitivt. Da håper jeg ser deg også på senere konferanser. Det er uten tvil. Hyggelig å ha deg, Christiane. Takk for at du stilte opp. Bare hyggelig. Takk.